En august eftermiddag i begynnelsen av 50-årene kommet bondekledt fruen Timmer stavren oppover Ladegårdsbakken ved Bergen. Hun var så spinkel og bitteliten at hun på avstand så ut som et barn. Først når man kom nærmere, oppdaget man at det var en gammel kone. Ryggen var bøyd i hoftene og sto forover i en skrå linje. I det grågustende flate ansikt satt den røde nesen som en svullen klump. Underleppen hang ned på haken og syntes å være for tung til å kunne løftes opp på sin naturlige plass. Midt i undermunnen sto det to høye, smale tenner som var vokst skjevt ut til sidene med et tomt rom imellom seg. Andre tenner sås ikke. De små øyne uten bryn lyste med en rødlig blankhet som minnet om slitte kobberskillinger. Da hun nådde toppen av bakken, stod hun stille og strøk svettdråpen av nesen med et grep av tommel og pekefingeren. Solen skinte henne like i synet. Hun knep øynene til og dreide hodet til sidene. Foran henne lå Sandviksveien som førte innover til byen, med de dype, sandete hjulspor og de mange hullete ujevnheter. Til høyre skrånet den åpne mark med lange, tjærete reperbanen nedover mot sjøbodene. Over deres røde takrygger sås hinsides den hvitblanke sjøflate Nordnespynten stikke frem med festningen hvis flagg av og til løftedes når de døsige vindblaff tok fatt i det. Til venstre strakte stenuren med de mange bringebærbusker og stråvekster seg oppover mot fjellet. Så kom dypt ned et elveleie med en smal stripe vann mellom de små og store stenknauser. Lenger borte, nærmere byen, skimtes under et dampende hvitlig tåkelag frikirkegårdens grå stengjære og sorte og hvite gravkors. Efter et øyeblikks opphold ruslet konen videre. Hun var full og gikk i bukter fra den ene veikant til den andre. Under tiden snublet hun, men reddet seg fra å falle ved å fekte med armene og bevege overkroppen hit og dit.